Da skal vi gi en liten introduksjon til klimatiske forhold og kommunikasjon. Meningen med disse introduksjonene å knytte lenker tilbake til arbeidsseminarene ved å si litt om hvilke hovedutfordringer som seminarene var opptatt av, uten å gå inn på og diskutere de. Først så vil jeg da vise dette er de programmene, det programmet vi hadde på det første seminaret. Og disse, som sagt, så ligger disse ute på webben. Når vi da går og ser på, og nå har vi slått og diskutert den klimatiske forhold, både på dette seminaret og på senere seminarer, så vi har plukket sammen alt fra alle seminarene, selv om vi sier det i innledning til seminar 1. Hva var det da seminaret var opptatt av først og fremst? Og det ene var behovet for bedre værvarsler. Og det andre var at næringene kunne, og våre næringer kunne bidra til å gjøre disse værvarslingene bedre med observasjoner. Vi var innom flyværvarsling, som vi kommer tilbake til, og spesialvarsler for SAR, for SAR og beredskapssituasjoner. Så var vi en god del innom isvarsling, isfjell, så det rekner nok ikke så mye av det med i dag, men som kan komme, og is i forskjellige sammenhenger, inklusive ising på fartøyer og riggere. Vi var innom standard og retningslinjer og betydningen av at de tar hensyn til de klimatiske forholdene. Og sånn, hvis du tar det veldig grovt, så var det det som var hovedvinklingen med hensyn til klimatiske forhold. Og så vil nestemann si mye mer om det. Når det gjelder kommunikasjon, så er det vel lov å si at hoveddiskusjonsemnet var bredbåndskommunikasjon i nordlige strøk. Og det får vi også høre mer om etterpå. Romvær var vi innom, som for mange var liksom et nytt slags vær, men som jo eksisterer og kan plage deg jo lenger når du kommer. Og også dette med behovet for kommunikasjon i beredskap, telemedisin og i beredskapssituasjoner. Og sist, men ikke minst, dette å sørge for at den kunnskapen som eksisterer i andre områder, andre selskaper, blir tatt inn i det arbeidet som vi skal gjøre i Norge. Og med det, den korte innledningen, så vil jeg gi ordet til Breivik fra, nå må du si det, jeg har aldri jeg er ikke helt sikker om det nå heter Meteorologisk institutt eller met.no, men det heter fremdeles det. Ja. Vær så god. Takk skal du ha. Er jeg på? Ja. Skal vi se. Ja, jeg skal... Vi har ventet på at slagene mine kommer opp. Det gjør det nok hvert øyeblikk, men jeg representerer også Meteorologisk institutt. Hav og is ved forskningsavdelingen, og jeg skal snakke litt om utfordringene og ikke minst hva vi kan gjøre bedre innenfor dette temaet. Jeg hadde tenkt å vise en helt fersk, aktuell værmelding når jeg startet, for å vise at vi er online, så jeg må nesten ha den. Jeg sendte dere det foredraget i går, jeg håper dere fikk det. Nei, ja, men jeg kan jo begynne å snakke litt om de, håper jeg, de har vært innom de generelle, hva er det som skiller værvarsling og havvarsling i nord fra, håper jeg, det vi er vant til på sørlige breddegrader. Det er jo, håper jeg, atmosfærens dynamikk og havets dynamikk er jo det samme, og det genereres vær, og det genereres lavtrykk, og det genereres uvær og sånne type ting, men vi har, det er kaldt. Det medfører at når du har tøft vær, så kan du få situasjoner med ising.
som folk som har vært på sjøen og seilt i hardt vær, de vet hvor tøft det er å stå og hakke is i mange kuldegrader, så det er spesielt. Og så er det is generelt da, som flyter i havet. Den som dannes på havet, den som dannes på land og detter ut i havet. Havis og isfjell. Og så er det de generelle, eller de værfenomenene som er typisk for Arktis, som ikke du finner andre steder. Mest kjent, og som Helge Tangen også brukte litt en del tid på, tror jeg, er polare lavtrykk. Disse dannes jo der hvor kalde luften kommer, forlater iskanten og blåser utover varmt hav. Der har du en slags, det er våres, det norske svaret på tropical cyclones. Bare ikke fullt så kraftig, ikke fullt så dramatiske, men hva er dramatiske nok hvis du havner opp i det? Så, det var innledningen, den første sliden min, ja. Det her viser Roald Amundsen forresten, han seiler med Gjøa på 20-tallet. Allerede da var Meteorologisk institutt hadde det aktiv værvarslingstjeneste. Det var veldig mye motivert av behovet til fisker og folk som ferdes på sjøen. Men som han som følger etter meg, skal komme mer inn på, altså Roald Amundsen hadde jo ikke tilgang til den informasjonen da han var der oppe, for det var ikke kommunikasjon. Så nå gjelder det bare å trykke på den riktige her. Så det må jo være en... For den... Skal jeg se, kan jeg gjøre noe jeg kan gjøre her, eller? Nei. Dette går utover lunsjen, det går ikke utover mitt foredrag, bare så du vet det. Er det noen som er eksperter på PowerPoint? Ja, det jeg hadde tenkt å snakke om nå var den sliden som kommer her. Det ser den så vidt. Men det viser to metogrammer som jeg hentet på Yr i går. Der er den. Jeg kan ta det på den måten. Og det er liksom, det er jeg har vist den som innledning i flere andre sammenhenger hvor jeg har snakket med folk som driver med altså olje, gass i nord og sånne type ting. Det er liksom slapp av sliden, fordi at vi er på. Altså, dette viser et metogram laget i går for Stavanger, og det underviser tilsvarende for Bjørnøya. Altså, det er ikke noe prinsipiell forskjell på Bjørnøya og Stavanger. Du kan gå på Yr og hente den ferskeste værmeldingen. Den ligger der. Og metodikken bak dette er det samme. Det er basert på innsamlingen av en enorm mengde med observasjoner globalt, satellittdata, ikke minst, som fores inn i en numerisk værvarslingsmodell som bruker naturlovene, altså manifestert gjennom matematiske ligninger og regner seg fremover i tid. Og det kan du visualisere med denne type metogram, da. Som du ser, det stemmer sånn noenlunde for Stavanger i dag, heldigvis, så regner med at det stemmer for Bjørnøy også med kraftig nordavind og oppklarende. Der er den, ja. Da kan jeg styre den herfra, kanskje. Neste er et litt mer avansert variasjon av det samme. Det er også hentet på Yr i går. Hvis du går under hav og kyst, så vil du kunne få det opp et sånt kart, og så vil du kunne klikke deg inn på et hvilket som sted, og så kunne du få et litt mer avansert metogram, sånn som du ser til høyre der. Et havvarsel. Dette er for et punkt jeg bare klikket på, oppe ved Bjørnøya et sted. Og der ser du i tillegg til værparametrene, så har du oseanografiske parametre som strøm og bølger, basert på samme prinsippet som for værvarsling. Altså, men i tillegg til numeriske værvarslingsmodeller, så kjører vi havvarslingsmodeller, altså som får input fra værvarslingsmodellene, observasjoner fra havet, og regner ut bølgetilstanden fremover i tid. Og på samme måte strøm og vannstand og de parametrene som du trenger innenfor operasjonell oseanografi. Så det er der, just use it. Så hvor gode er de? Det er selvfølgelig... Er de like gode i nord som de er i sør? Og det plottet til bortest der illustrerer dette. Det er
Veksten av feil i langtidsvarslelsen som vi bruker, det fra det europeiske regnesenteret som leverer numerisk værvarslingsdata for våre langtidsvarsler. Og det sammenlignet mot stasjoner, forskjellige breddegradsintervaller på vår del av Atlanterhavet, altså vår del av kloden. Den svarte sør for 68, den røde mellom 68 og 73, og den blå nord for 73, og den viser kort og godt at feilene øker raskere når det lenger nord. Så selv om det synlatende ser, det ser veldig bra ut, og det er ikke gærent det du så i de foregående slidene, så er det dårligere i nord, eller ikke fullt så bra i nord som i sør. Og noe av forklaringen er illustrert i dette plottet her, som viser et snapshot av observasjoner som er tilgjengelig. Et klokkeslett, hovedtyngden av observasjoner går hver sjette time synoptisk til. Og dette er et snapshot av observasjoner ved et klokkeslett. Og du ser det er tungt med observasjoner over land. Det er mye over Nordsjøen. Det er disse her som går på strekene over, det er fly fra kommersielle eller flyruter. Så har du noen få observasjoner oppe i nord. Så det er lite observasjoner i nord. Og det er antagelig, eller det er hovedgrunnen til at værvarslene er noe dårligere i nord. Grunnen til at de er så bra som de er at vi har satellittdata. Fordi at det gir jo enorm dekning, og med polarbanesatellittdata, så de konvergerer jo over nord, så de gir rett og slett kjempegod dekning. Vi er begunstiget sånn, jo lenger nord du kommer, jo bedre observasjonsdekning har du med polarbanesatellittdata. Dette viser et eksempel der overflate vinner, og i en 7-timers periode, og det er faktisk den dekningen du har med vinder observert fra radar ombord på en satellitt, som faktisk måler både vindstyrke og retning. Det andre er havisutbredelse på litt grov skala, også, som også, du har tilstrekkelig til at du kan oppdatere 2 ganger daglig basert på satellittdata. Så det er jo selvfølgelig ekstremt viktig inputdata til numerisk værvarsling. Så observasjoner fra olje og gass var nevnt, altså fra næringen som er ute på havet og av andre grunner, ikke primært for å observere, men for å gjøre jobben sin. Det er veldig etablert i Nordsjøen. Altså, hvis du så det foregående kartet, altså, operasjonelle observasjoner fra Nordsjøen er en del av det som legges ut på det internasjonale meteorologiske nettverk hver dag og går inn i værvarslingsmodeller over hele verden. De som er operative er vist her. I Barentshavet begynner vi. Det er jo pålegg fra Petil, slik at de som opererer der etter hvert også etablerer i samarbeid med oss observasjonsutstyr, slik at de kan gjøre in situ observasjoner. Forløpig er det vel, ja, det er sesong, så det er sommer, men det er jo da de er der, så det er da vi har mest bruk for det. Det er ikke kommet inn i den, på det operasjonelle daglige enda, så jeg fant ikke noe sånn plott av de, men det er noe jeg regner med vi vil få mer av, og der er det et pågående samarbeid mellom med Meteorologisk institutt og næringen. Så, lokale observasjoner, altså de observasjonene som tas lokalt, hva kan vi gjøre med de ved siden av at vi putter de inn i numeriske værvarslingsmodeller, og de bidrar til å øke kvaliteten på varslene. De kan altså benyttes til å validere varslene, men de kan også brukes til å lage spesialvarsler for den aktuelle siten. Dette er et eksempel på et sånt forslag til et sånt spesialvarsel. Dette er en utsnitt av det marionogrammet som jeg viste tidligere, bare her har vi lagt på noe. Illustrerer med vinden, den øverste kurven der. Der har vi lagt på altså en brukerorientert risiko, at hvis det er over, hvis det ligger i det røde, kanskje brukeren selv har bestemt at hvis vinden ligger i det røde, så er det fare, da kan jeg ikke være der ute. Hvis det ligger gul, er det fare på fær, og grønn er ok. Det kan man selvfølgelig gjøre, det er avhengig, det er helt brukeravhengig. På samme måte er det plottet inn den lilla linjen her, som du også kunne få, altså brukerens egne observasjoner. Og den tredje tingen du kan gjøre er at du kan, det driver vi en del med over land, altså fordi at modellene våre er bra, men de er ikke så bra som virkeligheten, så du trenger å korrigere modellene dine, fordi at du har lokale variasjoner på land på grunn av daler og sånne type ting, så bruker du statistiske metoder for å korrigere varslet basert på lokale observasjoner. Det kan du tenke at du gjør på sjøen også. Hvis du har observasjon på en plattform, hvor det er vind og temperatur og alt sammen, så kan du ta det numeriske værvarslingsproduktet og korrigere det basert på den lokale observasjonen. Det er en type produkter som vi godt kan tenke oss å utvikle mer av, gjerne i samarbeid med offshore. Fordi siden de utstyres med kvalitetssikrede observasjoner fra oss, det tror jeg kan være veldig nyttig.
Her, det her et annet eksempel på et godt samarbeid med, med offshore-næringen. Dette en ny type observasjoner som vi har begynt å ta i bruk. Det et samarbeidsprosjekt initiert av NOFO, og med stort bidrag fra ENI først og fremst. Det snakk om bruk av noe som heter HF-radar, High Frequency Radar. Den måler strøm, altså havstrøm. Ikke værradar som dere kjenner som måler nedbør, men havstrøm. Mye enklere greie. Det vi i samarbeid med ENI og NOFO og noen andre oljeselskaper holder på å gjøre nå, å utplassere tre slike HF-radarer på sørlige kysten av sørlige Barentshav. Dekningsdiagrammet for de illustrert her. Så skal disse dataene assimileres inn, altså tas inn i den operasjonelle havmodellen. Det fine med det at da vil du få impact av de dataene, ikke bare i det området som radaren dekker, men også utenfor, fordi at modellen dekker et større område, og den tar med seg informasjonen fra observasjonen til hele området. Dette bildet viser det litt fra det forskningsprosjektet vi hadde i samarbeid med NOFO og ENI. Her en fornøyd forsker som skal til å kaste ut en sånn drivende bøye for å se hvor den blir av, så skal vi se om vi kan simulere det bedre ved hjelp av bruk av HF-radarer. Den figuren til høyre viser drivbaner for en rekke slike bøyer som kastet ut. Du ser her, dette et eksperiment utenfor Vesterålen. Og dette et av de beste og mest signifikante resultatene vi har, som jeg vet om, av virkelig god impact av nye metoder i den tiden jeg har jobbet med Meteorologinstitutt. Det her viser hvor mye bedre du kan modellere drift av en slik bøye når du har brukt HF-radar inn i modellen. Den røde kurven viser driften som du beregner ved hjelp av modellen uten HF-radar. Den grønne viser hvor bøyen dreier, og den svarte viser med bruk av HF-radar. Det ble utrolig bra. Og disse driftmodellene er de vi bruker som varianter av de som brukes til søk og redning, til oljedrift og til isfjelldrift, at du alt som du slipper løs på havet, det har du på en måte sånn hierarki av modeller. Starter med værvarslingsmodell, bølgemodell, havmodell, og så mater du det inn i en driftmodell som gir deg banen, trajektoren til den gjenstanden du, eller det du er interessert i å finne ut av. Drivbaner, det er anvendt mange forskjellige oljedrift, nevnte jeg. Ekstremt viktig selvfølgelig, og simulering av oljedrift, eller modellering av oljedrift, det har vi en lang tradisjon for, det har vi en god beredskap på, men det kan vi stadig bli bedre på. Spesielt er det utfordrende når du nærmer deg iskanten, fordi at disse modellene er ikke up to date helt når det gjelder å simulere hvordan oljen oppfører seg inni isen. Det pågår flere forskningsprosjekter på det, så jeg regner med at der er det fremskritt på gang. Ved siden av det så er det også behov for å gjøre såkalt ensemblervarsler, det vil si du kjører flere modeller med litt forskjellig initialtilstand, litt forskjellig driverdata, så får du en spredning. Da får du kort fortalt en sånn sannsynlighet, en sky, eller en sånn med mulige løsninger, hvordan noen er mer sannsynlige enn andre. Så da kan for eksempel Kystverket dra ut med sine lenser til disse områdene. Isfjell nevnte jeg, det er fra små i fjell, som store som det som han karen der borte prøver å slepe vekk. Isfjell må jo modelleres på en litt annen måte, for en dyp greie, det bare en liten 10% av det du ser, resten ligger under vann, så da må du ha en tredimensional havmodell som også tar med strømmen ned i dyphavet, eller ikke dyphavet, men lenger ned i overflaten for å få til driften. Polar lavtrykk, jeg kan ikke være her uten å nevne polar lavtrykk, da vil ikke Helge godkjent denne her. Polar lavtrykk er noe vi har jobbet mye med, spesielt værvarslinger for Nord-Norge og Helge Tangen, men også våre folk som driver med numerisk modellering. Dette et eksempel på et nydelig polar lavtrykk-situasjon 27. mars 2013. Og de røde strekene her er polar lavtrykk-trajektorer, eller baner beregnet av meteorologene. Det du ser til høyde der borte, det er strike probability map, eller sannsynlighetskart, beregnet nettopp på sånn, jeg nevnte ensemble-forkast, altså du kjører flere modellsimuleringer, og finner ut hvor lager en sky, eller finner ut hvilke områder det er mest sannsynlig at dette polare lavtrykket vil være, gitt dette for eksempel 24 timer eller 48 timer og sånn type ting. Så da, hvis du for eksempel skal ut og fly, så vil du kanskje fly rundt disse grønne zonene som er gitt på det kartet til høyre der. Så sannsynlighetsvarslet, det er mer og mer brukt, og en utvidelse av det vi har gjort tidligere, hvor vi
For 50 år siden så trodde man jo at atmosfæren var på å si clockwork universe. Du satte i gang en modellkjøring, og så kunne du bare gå og sette deg, for da vil den simulere atmosfæren i all fremtid. Men senere, men man vet, dette veldig instabile systemer, ikke prediktabelt, og for moderne værvarsling, ikke blande med klimaovervåking, men for moderne værvarsling så vel 10 døgn en grense. Noe særlig utover det, det vil ikke meteorologisk stutt gå god for i hvert fall. Men ok, dette viser frekvens av polar lavtrykk i en 13-årsperiode. Så det relativt vanlig du har, men det om vinteren, alt om vinteren. Så hvis du bare opererer opp om sommeren, så trenger du ikke tenke på det egentlig. Det nøye forbundet med hvor iskanten fordi at de polar lavtrykkene dannes, som jeg nevnte innledningsvis, ved at kald luft blåser ut over varm underlag, og du får konveksjon og lavtrykkdannelse. Og så det å vite hvor iskanten er helt fundamentalt for å kunne varsle disse polare lavtrykkene, og egentlig generelt været når du nærmer deg iskanten. Fordi at så mye av dynamikken i atmosfæren styres av den forskjellen på is og åpent hav, som altså fluksene, energifluksene fra overflaten i dette området. Isvarsling, det driver vi også med. Dette eksempel på et 10-døgns isvarsel tatt med, eller med en numerisk havmodell, havkoblet havismodell. Det også en fersk. Vi ser her, dette nå, frem til en dato ut i november. Vi ser isen pakker seg der oppe i nord i Barentshavet der på den tiden. Isvarsling, numerisk isvarsling nå det mest si, usikre vi driver med, fordi disse modellene de som kommet kortest når det gjelder si, kvalitet. Altså, det så mye dynamikk i smelting, frysing, drift av is og sånne type ting, at de, men det ikke så greier nå, men de kan bli bedre. Ikke minst kan det gå bedre hvis du går ned og bruker finskala informasjon. Dette eksempel på tre iskart fra fjor vinter, som de produseres av den operasjonelle istjenesten i Tromsø. Dette basert på høyoppløselige satellittdata, såkalt SAR, Synthetic Aperture Radar, som det viktigste instrumentet vårt for å kartlegge isen. Det viser issituasjonen i februar, en dag i mars og en dag i april i fjor. Du ser det som typisk for isen, selv om du mindre av den i snitt, som vi vet, så har været over Arktisk om våren en tendens til å dytte isen sørover, slik at du veldig ofte får sånne situasjoner som vi hadde i fjor vinter, hvor isen presser seg nedover og trykker seg nedover mot Bjørnøya og ned mot de områdene hvor man kunne tenke seg å operere. Så gode isvarsler, det noe av det vi satser på å utvikle, altså det vil si å bruke gode ismodeller sammen med været og havmodeller for å kunne lage gode prognoser for isen. Der har vi stykke å gå, og noe av det vi antagelig kan vinne mye på er å koble disse modellene, kjøre de sammen. Det en vitenskap for seg selv, så den skal jeg ikke gå inn på nå, men det forskningsfronten, kan du si, innenfor dette faget her. Helt til slutt skal jeg nevne reanalyser. Det en annen anvendelse av disse værvarslings- og disse forskjellige modellene for å kunne reprodusere og kunne si noe til de som opererer disse farvannene. Hvordan? Hva slags vær kan de vente statistisk i disse områdene? Dette eksempel på en slik reanalyse, koblet hav, koblet atmosfære bølgemodell. Og det en simulering som går fra 1958 til 2012 og viser bølgestatistikk. Det viser beroligende at de bølgene du kan vente deg i Barentshavet ikke verre enn de du møter i Nordsjøen. Hvis du redd for bølger, så det Norskehavet du skal holde deg unna, fordi at den lange svellen den kommer jo inn over Atlanterhavet og går mellom Island og Storbritannia. Så dempes den nordover og sånn ser det ut. Dette også noe vi kommer til å gjøre mer av, den slags type reanalyser, og gjerne i samarbeid med næringen. Vi gjør det allerede, vi har prosjekter i samarbeid med Statoil for reanalyse og finne gode, detaljerte strømstatistikk for områder hvor de interessert i Barentshavet. Typisk felt for hvor det kan gjøre, det finnes mye, men det kan gjøres mer. Så, da jeg kommet til oppsummeringen. Selvfølgelig, målet til Meteorologisk institutt å gjøre dette enda bedre. Jeg understreker at det ikke så gærent, og alle data ligger der, de fritt, og det ikke bare brukerne, men også de som vil lage produkter basert på dette. Det måtte være gründer av forskjellige typer som samarbeider med næringen. Bare ta tak i det og videreutvikle det. Det vi vil fokusere på når det gjelder å bedre varsler, det det først og fremst å utnytte observasjoner bedre. Samarbeid med de som kan observere og få de bedre benyttet. Så nevnte jeg det med koblede modeller. Det forskningsfronten. For isvarsling så gjelder det ismodeller på mindre skala.
Og sannsynlighetsvarsling, som sagt, det også en... Det har vi kommet ganske langt med innenfor værvarsling, men der vi mer i begynnelsen når det gjelder hav, bølge og strømvarsler. Det gjelder også for nedstrømsanvendelser som oljedrift, isfjell og så videre, søk og redning. Og som sagt, så det stort potensial for brukertilpassede produkter, altså utnytte lokale observasjoner som man selv tar, og ha fokus på da nøkkelparametre som næringen spesielt opptatt av, tålegrenser og den type ting. Det bare fantasien som setter grenser her, ikke sant? Dataen der. De ikke så gjerne, de kan bli bedre, men det kan lages ganske mye gode produkter også. Tror det var den siste, ja. Ja, takk. Takk for tillita, og for å gi meg muligheten for å runde av denne her seminarserien, sin behandling av kommunikasjon som tema. Vi på Norsk Romsenter, Norwegian Space Center, sånn at det ikke forbindes med noe man drikker eller med enkelte som sitter på gata rundt omkring. Vi jobber med alt av nasjonal romaktivitet for Norge, og vi har siste året arbeidet svært mye med Arktis, norske nordområder, og det jo et økt fokus på aktiviteter i de områdene her innenfor veldig mange bransjer. Transport, shipping, fiskeri, turisme, cruise, ulike aktiviteter relatert til olje og gass, som naturligvis deres interesseområde. Alt ifra seismikk, leiteboring, produksjon, supply, beredskap og aksjon når noe skjer. Forskning, søk og redning gjelder jo alt. Og suverenitetshevdelse og mineralutvikling er jo også områder som er nødvendig å nevne. Og som Gro Brekken sa allerede i innledningen, så må Norge ikke bare avvente de andre nasjonene sitt ærende i nord. Norge har et stort ansvar for sikkerhet i vår del av nordområdene, og med sikkerhet så er det både safety og security. Og det var sagt, det var kokt ned til veldig bra tre kulepunkt. Vi må tenke nytt, vi må tenke smart, og vi må samarbeide. Og det er ting som vi definitivt ønsker å være med på. I motsetning til Meteorologisk institutt så starter jeg med oppsummeringen først i presentasjonen min. Kommunikasjon, som Reidulf også sa, så hadde det vært et eget tema på det aller første seminaret med gjenbruk og gjenfortellelse, oppsummering i de andre seminarene. Og det er av den enkle grunn at kommunikasjon berører de fleste av de maritime aktivitetene, både innenfor de områdene som er listet opp, men definitivt da innenfor de områdene som også olje- og gassektoren driver på med. I enkelte aktiviteter så kan god kommunikasjon være avgjørende for om du får gjennomført den tiltenkte aktiviteten overhovedet. Mens i de andre tilfellene så kan det være at kommunikasjon kan forbedre, effektivisere aktiviteten eller kunne gi et bedre resultat ut av den. Det kan hende at det tar lengre tid å gjennomføre den uten god kommunikasjon. Seismikk er et sånt eksempel. Der vet vi at enkelte av aktørene ønsker å analysere data tidlig og har da liten mulighet til å få masse data til land før aktiviteten er ferdig. Hadde man mulighet til å overføre mye mer data til land, så kunne man gjort ganske mye mer analyse mens man allikevel holder på der. Vi vet at det er alternativer til rombasert kommunikasjon. Og vi vet at i Nordsjøen den er fiberifisert. Produksjonsrigger, som jo ligger relativt rolig i ganske lang periode, kan jo få en fiberkabel knyttet til seg. Vi vet kostnaden på det, eller i hvert fall sånn rough order of magnitude, fra forskjellige kilder. Aktører som vi har snakket med. Vi vet at rundt rigger så kan det etableres mobilt bredbånd type kommunikasjonsnettverk i et mindre eller litt større område. Vi vet sånn røffelig hvor store de områdene kan være basert på kunnskap fra forskjellige kilder. Her gitt et eksempel, det som vi kan ofte kalle 4G eller long term evolution i Europa, har en teoretisk rekkevidde oppimot 60-70 kilometer med da fallende kapasitet desto lengre ut du kommer i det området.
Men generelt, nordområdene svært. Det lite fast infrastruktur der oppe. Og mobile brukere, brukere som har behov for å flytte seg rundt omkring, har få alternativ til det å benytte seg av noe som svever høyt opp på himmelen. Og i nord så det ikke slik at, sånn som Meteorologisk institutt sa, polare satellitter, Guds nåde, gjør det til at de går da pol til pol og dekker nordområdene særdeles bra i forhold til overvåkning på jorda. Kommunikasjonssatellitter går sjelden i de banene, og dermed så det veldig lite som kan dekke nordområdene desto lengre nord du kommer. De fleste satellitene som brukes til kommunikasjon går i en såkalt geobane, det vil si at de ligger i en bane som går gjennom ekvator, og de ser ikke veldig langt nordover, nord for noen og 70 grader. Men det ikke slik at den har grense på for eksempel 72 grader, som litt nord for norske kysten, for satellittkommunikasjon. Det egentlig ingen hard grense før man bikker 81 grader. Da det egentlig helt umulig å tenke seg at geostasjonære satellitter ser brukeren på havet eller på bakken. Det også slik at hvis en satellitt lengre vest eller øst for brukeren, så vil grensa på breddegrad for hvor man kan kommunisere bli adskillig lavere. Og eksisterende satellitter som flyr i de banene i dag kan i noen områder gi kommunikasjon oppover til 4-75 grader, og som da vil kunne dekke oppimot de områdene der oljeaktiviteten per i dag har fått tillatelser til å drive. Men når man beveger seg lenger nordover, så vil vinkelen mellom brukeren på havet og satelliten falle, og når den kommer ned under 7-10 grader, som i det området vi nå snakker om, så begynner tilgjengelig kapasiteten, altså dataraten, og etter hvert også tilgjengeligheten, han kan bli borte fullstendig i kortere eller lengre perioder, da blir de problemene større. Og vi vet at noen av oljeaktørene har OK erfaringer fra leitekampanjer, leiteboringer opp mot 74 grader. Andre har det ikke. Og en ting som helt klart, det at selv om man setter en grense nå, eller har en grense nå for hvor langt nord aktivitetene kan foregå, så vet vi fra havstrømmens kart, at hvis noe skjer, og det blir behov for å iverksette en aksjon, så må beredskapen også ivaretas for breddegrader nord for 75 grader. For havstrømmene vil bringe ting nordøstover og tilbake mot Svalbard. Og de eksisterende løsningene som finnes da i geostasjonær plan, de har også begrensninger i total kapasitet, både samlet, men også per bruker. Vi snakker om kapasitet oppimot 5-10 megabit per sekund for de. Og skal vi kunne forbedre kapasiteten nordover, så vi avhengig av å kikke inn i den berømmelige krystallkula. Et nytt system for å forbedre kommunikasjonen nordover vil ikke kunne være på plass før om noen år. Typisk fra ca. 2020, og dermed så må vi prøve å aggregere den totale kapasitetsbehovet som de forskjellige aktørene i nordområdene har og kan tenkes å ha i perioden fra 2020 og i hvert fall 10-15 år fremover, som vil være en typisk levetid på et satellittsystem i en første generasjon. Og det ikke bare for rig, men det også for alt som av støttefartøy som skal til og fra de områdene. Så vi har da over noen år drevet og sett på hva som kan gjøre kommunikasjon i nord bedre. Og en av de tingene som mulig å gjøre, det å lage et kommunikasjonssystem der satellitene går i noen andre baner enn de klassiske, som mer den oransje som vist her. Et system som da går i en vinkel med det ekvatorplanet. Der må vi ha minst to fugler på himmelen for å kunne dekke kontinuerlig i nord.
vi tenker også at det systemet skal basere seg på noen litt andre, høyere frekvenser, og det betyr at den totale kapasiteten som tilgjengelig blir større. Vi kan tilby, eller et slikt system, ikke vi, Norsk Romsenter, skal ikke stå som eier av noe sånt system, men hvis et sånt system blir realisert, så vil det gi større kapasitet per bruker med mindre antenneutrustning og med mye bedre stabilitet fordi at satellitten er mye høyere opp på himmelen, nærmest rett opp. Vi driver også å jobbe med andre type tjenester som vil være basert på bruk av satellitter som går i lavere jordbaner, og da er det typisk tjenester for å støtte det som heter e-navigasjon. E-navigasjon det er en felles benevnelse på en del navigasjonstjenester som kommer og vil fordre økt kapasitet mellom skip og skip og skip til land eller land til skip. Men det er adskillig lavere kapasitet på en sånn kommunikasjonsløsning, så det er ikke bredbånd sånn som vi har snakket om eller sånn som har vært nevnt her tidligere. En sånn løsning med bruk av de blå banene her kan realisere titals megabit per bruker med en antenne ikke stort større enn en meter, cirka. Man kan bruke mindre antenner også, for så vidt. Her er et kart som prøver å illustrere litt om hva slags områder vi har drevet og syslet og sett på. Dette er det såkalte europeiske delen av Arktis i forhold til ansvar for søk og redning. Norge er en aktør, et land som er med i noe som heter Arktisk råd, og gjennom det så har aktørene i Arktisk råd delt nordområdene mellom seg, og delt ansvaret for søk og redning, for sikkerheten i de områdene mellom de respektive landene. Og den europeiske zonen her er norsk og dansk. Så når man kommer bort til østkysten av Grønland og forbi, så er det dansk zone, mens den norske da fra et sted nord for Island og østover, som vist i den rosa området her. Jeg regner med at de som sitter bakerst og har et greit bilde på den skjermen. Vi har satellitter flygende som forteller oss hvor det er aktivitet på havet. Såkalt AIS-signal blir plukket opp og forteller hvor det er båt på havet. Og da kan vi finne ut at i vår del av Arktis, i vår del av det området for søk og redning, så er brorparten av aktivitet på havet. Enkelte dager om vinteren så er det faktisk kun i de områdene det er maritim aktivitet i nord. Om sommeren så er prosenttallet lengre ned, 60-65%. I snitt så ligger maritime aktiviteten innenfor den rosa zona der. Den utgjør 85% av aktiviteten i hele Arktis nord for 72 grader. Ergo så mener vi at hvis det er en sannsynlighet for at det skjer noe, så er den størst i det rosa området, og i det området så har blant annet Norge en sentral rolle og et sentralt ansvar. Så har det vært diskusjon om, ja, men hva dekker egentlig de eksisterende satellittene? Og her er det vist, og jeg skal ikke prøve å forklare i detalj hva det kartet her viser, men de forskjellige fargene hører til en satellitt, så de grønne hører til en, de blå hører til en, og de rosa hører til en. Og de viser, la oss ta et tenkt eksempel, de to blå, så viser den nederste blå linja en grense for hva en satellitt typisk vil, og opp til det området så vil satelliten typisk gi bra kommunikasjonsmulighet, mens kommer du opp i den andre linja som ligger enda lenger nord, så er det nok relativt sannsynlig at kommunikasjonsmulighetene er veldig, veldig svekka. Så et eller annet sted mellom de parra med farger, så vil tilgjengeligheten og stabiliteten på kommunikasjon fra eksisterende satellittsystem falle kraftig av.
Og det har vært snakk om store distanser her. I nord så det veldig langt mellom forskjellige faste holdepunkter på land. Noe det kartet her viser, det ble fryktelig lite tallet her, men det 400 kilometer opp til nordgrensa for den sokkelens nordgrense fra Hammerfest, og deretter så bare øker det desto lengre nord og vekk fra Hammerfest du kommer. Jeg har også lyst til å nevne, jeg har blitt bedt om å nevne ting som kan være relatert til kommunikasjon og bruk av satellitter i nord. Og det som har med navigasjon å gjøre, de som navigerer også i nord, bruker stort sett GPS eller andre typer GNSS-system. Og det blir flere av de satellittene på himmelen etter hvert. Her noen kurver som viser tilstanden til GPS, GLONASS og Galileo for øyeblikket. Galileo-satellittene kommer opp etter kort og gjør at du får mye flere satellitter på himmelen å basere det på. Og da vil presisjon også bli mye bedre. Det blir også slik at med Galileo-systemet, når det fullt operativt om noen få år, så vil det bli en ny nødvarslingstjeneste gjennom det systemet, faktisk med toveis kommunikasjon, så den som utløser en sånn nødbøye kan også få en tilbakemelding på at han faktisk er plukket opp, signalet er plukket opp og hjelper på vei. Og det er spesielt viktig for de som er i nød nord, som da ikke har noen annen geostasjonær dekning. Romvær har også vært en ting som har vært diskutert på seminaret her. Romvær er ikke slik som vi kan påvirkes av gjennom å bli våte eller kalde på bakken, men det er ting som kan sette teknologi, teknikk, enten det er på bakken eller ombord i satellitter, ut av spill. Det er slik at hvis man bruker flere forskjellige navigasjonssystem, så vil også romværspåvirkningen kunne reduseres. Den kan sette telekommunikasjonssystem både på bakken og ombord i satellitter ut av spill. Men gjennom bedre herding av satellittene som flyr, så prøver man å omgå og redusere påvirkningen av romvær. Sånn at det mulig å leve med det opp til et nivå hvor man faktisk ikke har noen reell mulighet for å beskytte seg bedre. Det finnes allerede en del ressurser på hvor man kan finne romværsvarsler, og her vist noen sider fra USA, fra Europa og sågar et norsk nettsted. Den kom ikke opp. Der, ja. Norsk senter for romværvarsel. Og her kan man finne informasjon som kan være nyttig i forhold til å planlegge aktiviteter og se om man kan bli påvirket av romværsvariasjon. Siste siden min er et lite supplement. Vi har allerede satellitter flygende som tar imot AIS-informasjon fra skip. Begge to flyr, og begge virker veldig bra. Vi har en ny satellitt under bygging som heter NORSAT 1, som skal forbedre mottaket av AIS-informasjon fra skipsaktivitet verden over. Så det blir enda bedre. Det skal også være andre instrumenter ombord for å kartlegge ionosfæra mye bedre, sånn at vi kan få et bedre grep om forstyrrelser som berører for eksempel GNSS-system. Og en framtidig NORSAT 2 eller 3 vil også være bærer av en såkalt VDS-nyttelast for å forbedre enavigasjon. Og vi håper at det er mulig å få opp i løpet av 2017-2018. Tusen takk!